pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i skole og undervisning. Jeg heter Magnus Nord, og I dag har jeg det store privilegium å fått med meg professor Njål Foldnes fra Lesesenteret på Universitetet I Stavanger. Velkommen, Njål! Tusen takk! Jeg har kjent deg en stund. For de som ikke kjenner deg, fortell hvem du er. Ja, jeg jo en realist I bunn. Jeg har doktorgraden I matte og jobber nå som professor I statistikk. Jeg har undervist mange år på BI, begynnerstudenter I matematikk og statistikk. Og nå, akkurat nå de siste to årene har jeg jobbet på lesesenteret med store data fra lesestudier. Jeg møtte deg første gang for omtrent 10 år siden, når jeg skrev min masteroppgave om hvordan opplever studentenes, lærernes egenproduserte video som læringsressurs, og da husker jeg at jeg samlet inn data fra en av klassene dine på BI. Ja. Og I en av ukene mine så har jeg en modul om Flip Classroom, og du jo på en måte en legende og pioner innenfor Flip Classroom I Norge. Jeg tror du var den første I Norge som publiserte en akademisk artikkel om undervisningsmetoden Flip Classroom, som jeg siterte til veldig, veldig mange ganger I forhold til «Se, det virker». Ja, det stemmer. Ja, det en empirisk studie om at det funket veldig bra når jeg prøvde å gjøre det på BIA I sin tid. I dag skal vi snakke om hvordan vi kan kanskje oppdage dysleksi tidlig med å bruke algoritmer, altså det mange refererer til som kunstig intelligens. Jeg skal fortelle litt om et forsøk som jeg har hatt tidligere I år. Tidlig I februar-mars så samlet jeg en gruppe forskere, og vi lukta på og kom I diskusjon med dette lesetreningsverktøyet som heter Lexplore. De har en spennende verktøy som de på en måte trener opp og gjør opptak av barns lesing og lager statistikker ut fra det. Jeg jo dyslektiker selv og har 2 barn med dysleksi, og jeg vet jo veldig godt at alle vi og alle andre dyslektikere, vi sliter veldig når vi leser en linje. Noe av grunnen til at det går så sakte når vi leser at vi bommer på neste linje. Vi titter, var det en opp, var det en ned, og så bruker vi litt tid på å identifisere hva som den neste linja, og så leser vi videre. Og jeg hadde en kongstanke om at hvis vi hadde noen gode algoritmer, så, og vi hadde en god del barn som hadde lest inn tekster, som hadde dysleksi, så ville dette bli et mønster, denne flakkebevegelsen som vi eleven gjorde, som vi da kunne igjen prøve på nye elevgrupper for å oppdage dysleksi tidlig. Dessverre så gikk ikke det prosjektet sånn som jeg hadde ønsket, altså verktøyet var ikke laget på den måten foreløpig at vi kunne oppdage det. Og da var jeg veldig skuffet, og så kom jeg på NKUL-festivalen I Trondheim, og da synes jeg jo Njål at det innlegget du holdt, I og for seg det forskningen vi skal snakke om I denne episoden, det var den beste jeg var på hvert fall. For da har du nesten klart det jeg ønsket å få til, og det det vi skal snakke om I dag. Det jo et problem I år at mange ikke blir utredet tidlig nok I forhold til lese- og skrivevansker. Jeg tror jeg og barna mine ble utredet som typ I 4. klasse. 4. 5. klasse. Og jeg var jo utdannet lærer på dette tidspunktet, visste at det var arvelig, og poengterte at det her det stor sannsynlighet for dette her, kan dere ikke få noe fortgang. Men likevel så spinte maskineriet så sakte. Lærere sier, ja vi må vente og se, det kanskje bare se en leseutvikling det snakk om, og så videre. Og så gikk tiden, og så gikk åra. Og jeg har jo liksom tanke at det blir veldig vanskelig med det handicap å ta igjen det forspranget som de andre elevene får, fordi man ikke setter inn tiltak tidlig nok. Jeg vet at du har tittet på noe forskning. Finne flinkere enn oss, det ikke det, til å,
oppdage tidlig lese og skrive vansker? Ja, de har jeg kan ikke, jeg må jo bare si først at jeg er interessert mest i dataanalyse og store data og sånn, sånn at jeg uttaler meg om lesing på sånn generelt grunnlag. Jeg er ikke utdannet leseforsker. Men det Finne har gjort er jo at de har vært tidlig ute og utviklet apper for, for spill, for, lese, for sånne seriøse lesespill, så det heter, der de skal lære seg tidlig i første trinn å lese. Og så er det gjort noen studier også i Finland på om denne, noen enkle studier om spillatferden eller spillprestasjon da kan brukes til prediksjon av lesevansker. Dysleksi er jo bare en type lesevanske, så jeg går litt bredere ut og bare prøver å finne lesevansker i mitt studie. Kan ikke du fortelle oss om studiet sånn som du ville presentere det? Ja, dette er et sånn innovasjonsprosjekt, så vi skal utvikle egentlig et ferdig produkt som skolen kan bruke. Og det er i samarbeid med Utdanningsetaten i Oslo. Og da fikk vi tilgang til første trinn i Oslo-skolene, og tilbøyde barna der, eller lærerne der, å bli med, og det var ganske bra respons. Så vi samlet inn spilldata, altså det er sånn logdata fra et iPad-spill som heter Grapho Game, og det er utviklet i Tyskland med formål om å lære barn bokstaver og kunne lese korte ord og så videre i et sånn litt morsomt spillmiljø, men det er et seriøst pedagogisk utviklet spill. Så det var vel rundt 1700 barn i Oslo som var med, og de skulle spille 10 minutter daglig i skolen som en del av leseundervisningen. Og det skulle de gjøre i omtrent 5 uker da. Første trinn, altså det skolestartere, de gjorde jo dette et par måneder etter de begynte på skolen i september og oktober. Så tanken med dette var at de lærer jo bra av å spille, men jeg ville bruke veldig sånn detaljerte spilldata, big data, til å se og kalibrere det mot hvordan de gjorde det på kartleggingsprøvene litt senere i første trinn, i slutten av første trinn og i begynnelsen av tredje trinn. For å se om spilldataene fanger opp egentlig ferdigheter eller mangel på ferdigheter som kan brukes til å predikere, til å forutse hvem av disse barna egentlig kommer til å gjøre det dårlig i tredje trinn på kartleggingsprøven. Så det er bare en tanke om at disse dataene handler om lesing og visse ting omkring lesing, lyder og fonologi og sånne ting. Og så er det andre ting i spillet også som jeg tenkte kunne være kanskje litt interessant. Hvor mye de går ut av spillet til frisøren eller gjør andre ting med gullpengene. Ikke sant? Alt dette sammen i en sånn big data-tankegang inneholder små spor som kanskje kan identifisere barn med lesevansker allerede egentlig før de kan lese i altså nå første semester på skolen. Hvis jeg skjønner riktig så Grapho Game er et relativt populært dataspill. Altså vi lek til læring, elevene leker med bokstaver. Så vidt jeg skjønte så prøver de å uttale det. De bygger sin egen avatar og de tror vel kanskje at de spiller dataspill, men det er da skjult læring i denne programvaren. Har du noen oppfatning av hvor utbredt dette spillet er i skolen? Det burde jeg kanskje visst, men jeg vet at det er utbredt. Det er jo basert på iPad og kan spilles på iPhone, så de skolene som har det bruker det en stor grad, og det er jo Det finnes jo i over 30 land, og det har vært på markedet i 10 år nå, sånn at det har ganske stor utbredelse i Norge også. Ja. Så når du begynte å kna disse dataene med algoritmene dine, klarer du å forklare til mannen i gata hvordan du jobber? Altså, jeg vet jo at det er vanskelig å forklare hvordan man programmerer algoritmer, men klarer du å forklare det litt til oss mennesker som bare er lærere?
Ja, fordi det er jo mystisk, det er jo vanskelig for meg òg. Altså, jeg benytter jo programvare for å designe maskinlæringsalgoritmer som tar hånd om alt det vanskelige, alle de små detaljene i kalibreringen av algoritmene. Men opplegget er jo, du samler inn data, alt du gjør i spillet fra sekund til sekund, egentlig. Så da måtte vi utvikle loggføringen i spillet litt, så legges alt det på en server. Så må jeg kna det en god del. Hvilke ting i spillet er det som skal være med som input til algoritmen? Og det er en stor del av jobben, og det fortsetter jeg jo med. Men jeg har liksom 100 nøkkeltall. Altså, hvilke type bokstavkombinasjoner blir de forvirra av? Så de hører lyden D, og så trykker de på D. Det kan være én type nøkkeltall som visse typer kombinasjoner av bokstaver kan være kanskje litt mer indikative på problemer enn andre feil de gjør. Og så er det altså reaksjonstiden, responstiden i spillet, hvor langt de kom i spillet. Alle disse tingene knar du. Og så får du tak i hvordan de gjorde det på kartleggingsprøven. Så gir du bare dette til en sånn treningsalgoritme som trener seg opp. Han ser på spillingen, han ser på hvordan det gikk på kartlegging, han går fram og tilbake. Kalibrere seg. Og til slutt så får du liksom en boks du kan putte inn spilldataen i, så kommer den med et anslag på hei, blir det lesevansker her, eller blir det ikke lesevansker? Du snakker om kartleggingsprøve. Kan du forklare for de som ikke vet hva det er for noe, hva det er for noe? Jo, det er egentlig det gullstandarden, da. Sånn at vi trener opp mot å predikere resultat på kartleggingsprøven. Det er jo en nasjonal prøve som er utvikla ved Lesesenteret for å avdekke lesevansker. Og den har fem liksom delprøver. Så den tester hvor gode de er å stave, og litt om leseforståelse. Og ja. Så det er noe alle barn i Norge tar. Og der kommer jo omtrent 20 under oppfølging, da. Som betyr at læreren kan bruke det til å se litt ekstra på disse barna. Hvis f.eks. læreren ikke var helt oppmerksom på at dette barnet var i oppfølgingsområdet, så kan det være nyttig for lærere. Men det er jo ressurskrevende å gjennomføre disse kartleggingsprøvene, og det skjer ikke så veldig ofte i, det er vel annethvert år eller noe sånt nå i barneskolen. Så noe av det verktøyet som du er på vei til å utvikle nå, er jo på en måte et digitalt kartleggingsverktøy som vi får kartlagt alle tidlig og over tid. Ja. Denne kartleggingsprøven er jo et øyeblikksbilde der og da, mens du samler inn data over tid. Ja, det er jo et godt poeng at jeg bruker jo dynamiske data, for jeg ser på spillingen deres over mange uker. Dette per nå skjer jo bare i første trinn i løpet av de første månedene. Hvis vi skal gjøre dette med andre apper og på andre trinn, så må vi igjen samle inn data for det. Og vite hvem som kommer til å få problemer og ikke problemer, og så trene opp på ny med de. Men det er riktig at jeg bruker jo dynamiske data sånn fra dag til dag. Om de når et platå, ikke sant, eller om de har en jevn økning osv. Så alt det er et dynamisk assessment, som vi sier, av barna. Og det beste er jo at barna er jo i en læresituasjon mens de blir vurdert på en måte, og det er en skjult vurdering. Og dette spillet er sånn at alle får omtrent 80-90 rett uansett. Det er et adaptivt spill. Så vi syns det er viktig å si at det er ikke noen testsituasjon her. At de må tas ut av klassen og ta en spesiell prøve, som de ofte må da, hvis de skal gjøre det på den tradisjonelle metoden. Du nevnte at dette er et adaptivt spill. Kan du prøve å forklare lytterne hva adaptivitet er? Ja, dette er jo i forhold til ferdighetene. Så hvis barnet har problemer med en spesiell bokstav eller sånn, så går ikke spillet videre og begynner med små ord eller vanskeligere bokstaver. Den liksom legger seg på nivået som er passende helt til det er en mestring, og så vil spillet prøve med litt vanskeligere oppgaver. Så dette er en slags digitalt tilpasset undervisning tilpasset den enkelte elev. Ja, absolutt. Det vil jeg si. Og nå kommer egentlig en sånn liten trommevirvel, for hvis vi skal gå over til resultatene, da.
etter at du har fintunet algoritmen din i år? Ja, da det sånn at jeg trente jo opp på 1600 barn omtrent, de som deltok. Men jeg kan ikke evaluere algoritmens presisjon på de, så jeg har trent opp algoritmen på 1200 barn, så har jeg 400 barn som er holdt utenfor, og som jeg gjør evaluering på. Så da er det jo, var det jo veldig spennende at du har 400 barn. Du vet at omtrent 80-90 av de kommer til å være i oppfølgingsområdet. Så ser du hva algoritmen egentlig presterer i forhold til fasit. Og da tradisjonelle metoder som jeg nevnte, der de må gjøre noen tester og tas ut av klassen, de har ikke hatt noe veldig god treffsikkerhet. Det er jo litt av det motivasjonen for at vi gjør dette. På første trinn så er det lav, det er vanskelig å predikere lesevansker med dagens verktøy, så de treffer i beste fall, de fanger opp i beste fall halvparten av de barna som trenger hjelp. Og med min metode og denne her maskinlærings big data approach, så klarer vi 75%. Så vi har fire barn med lesevansker, så vil to av de bare bli oppdaget med tradisjonelle metoder, mens jeg får tag i en tredje av de da. Mens det er likevel en av fire per nå som jeg ikke klarer å fange opp, som burde blitt fanget opp. Men tre av fire, altså, så det er dagens, og dette blir jo bare bedre og bedre når vi får jobbe videre. Og veien videre nå jo at du skal tilegne deg enda mer data, så vidt jeg har skjønt. Ja, det å tilegne, å få tak i disse datasettene jo et stort arbeid, som man må takke Oslo og utdanningsetaten der for å gjøre. Så vi har jo tanker om å jobbe videre med det, men veien videre akkurat nå er at jeg skal heller bruke de samme 1600-1700 barna og se hvordan det gikk på tredje trinn. Til høsten er det en ny kartleggingsprøve, og da kommer disse barna i tredje trinn. Og da vil jeg igjen trene opp og se om jeg kunne predikere lesevansker i tredje trinn, basert på spilling allerede de første månedene av skolen. Så da får du et mer stabilt bilde av hvem er det som har stabilt vann. Hvis du har oppfølgingsbehov i tredje trinn, så er det nok mer stabilt og mer troverdig at du har kommet til å få lesevansker. Så ja, vi kjører en ny runde til høsten, og da skal Oslo, en sånn pilotgruppe på 10 skoler, vurdere dette verktøyet, for denne prediksjonsalgoritmen blir innlemmet i Graphogame i en sånn testversjon, der læreren kan gå inn i et dashboard og se på hva barnet gjør i spillet, men også se på om barnet har en risikofaktor da, basert på denne maskinlæringsalgoritmen. Så det blir interessant å se hvordan lærerne forholder seg til det. Så visste de allerede om dette barnet, at det trenger ekstra oppfølging, eller får de seg noen overraskelser? Og i hvor stor grad lærere tilpasser seg sånne nye verktøy som sikkert kommer mer og mer, der det er en slags big data, machine learning, kunstig intelligens, som gjør noen beregninger som læreren da må innlemme i sin liksom, mer holistiske perspektiv på klassen og eleven. Jeg synes jo dette utrolig spennende, og jeg gleder meg at du forteller videre og publiserer om hva disse lærerne gjør, for at jeg vet jo at det et stort press på lærere i norsk skole, og det veldig mye single point of failure. Altså hvis, det jo ikke noe til å stikke under stol at det forskjellig kompetanse hos norske lærere. Og ut fra jeg har sett av demoene dine, Bård, så vil du få et brukergrensesnitt, der læreren får opp elevene i klassen sin. Dette jo selvfølgelig noe ikke elevene ser selv, men der kan de flagge en elev. Altså, var du klar over at Magnus ligger i faresoden her? Ja, så det blir veldig interessant. Jeg har jo allerede prøvd ut med 7-8 lærere og viste dem, da ga de bare på et Excel-ark, så dette de barna i din klasse som algoritmen plukke ut til oppfølging, og så kunne de reagere på det, og da var de stort sett enige med noen overraskelser av barn som de ikke hadde tenkt på. Så da kan det være at algoritmen har bommet, eller at læreren ikke har helt fått med seg det. Så da blir det jo opp til læreren, sant?
å innlemme det. Hvis læreren har veldig høy kompetanse, så vil han gjerne stole mer på sin egen vurdering. Og hvis den ikke har så høy kompetanse, så kan han gjerne gå tilbake til dette barnet og se litt ekstra, bare for å se at det, ok, her var det kanskje i grenseland for oppfølging, ikke sant? Så det er hele veien et sånt verktøy. Det er jo ikke svart-hvitt, og det er ikke en fasit, men det er forskningsbasert, stordatabasert, empirisk basert materiale som gir tillegg, nyttig tilleggsinformasjon, tror jeg. På de dataene dine som du har gjennomført på de 400 elevene da, som ikke algoritmen var trent opp på, så var det 86 som ble funnet av den tradisjonelle kartleggingstesten, og så oppdaget du 65, og så var 21 som algoritmen din ikke oppdaget. Ja. Men du hadde også at algoritmen din oppdaget 49 elever som den på en måte flagget som i risikogruppa. Ja. Men kunstig intelligens lærer jo veldig fort nå. Det kan jo godt hende at din test er bedre enn kartleggingsprøven, som er da det de kaller gullstandarden. Ja, det er det som er at den gullstandarden vi trener mot burde jo vært helt perfekt, korrekt vurdering av lesevansker. Så jeg tror det kan være interessant av de barna som blir plukket ut av algoritmen til å trenge oppfølging, men som egentlig klarer seg på kartleggingsprøven. Det kan være en veldig interessant gruppe. De gjør ting i spillet som minner veldig mye om den oppfølgingsgruppa, men allikevel så klarer de seg på disse kartleggingsprøvene, så det er en veldig interessant gruppe. Er det algoritmen som tar feil, eller er det noe der også som kartleggingsprøven ikke fanger opp? Så det må vi se litt over tid, hva som er nyttig for lærerne da, og hvordan de reagerer på dette. Så det blir oppfølgingsstudier av dette. Det er jo første gang i verden at noen gjør det på denne måten. Det ble brukt eye tracking før, men å bruke spilldata og sånn, det er nytt. Jeg synes det er utrolig spennende og banebrytende forskning du holder på med, Njål, og lykkes du sånn som det kan se ut nå, så er jo dette et paradigmeskifte, tenker jeg, for tidlig oppdagelse, eller i hvert fall kan bli, hvis det blir brukt på riktig måte. Hvis du skal prøve å oppsummere litt, og snakke til slutt litt om veien videre for deg og prosjektet. Ja, veien videre er jo dette viktige, siden et innovasjonsprosjekt som er støttet av forskningsrådet, så skal vi jo lage noe som er til nytte for offentlig sektor, altså lærerne da, for oss. Så det blir veldig viktig til høsten når utdanningsstaten i Oslo skal følge opp lærere. Det er altså første trinnslærere som får barna sine til å spille. Og det kommer prediksjoner i et sånt dashboard som også holder på med å utvikles. Dette med design av sånt dashboard og sånt, det er jo også et stort felt. Så da er jeg mest interessert nå det på det korte perspektivet, så er det bare å se hvordan lærerne forholder seg til dette og reagerer på dette, og hvordan vi kan utforme dashboardet sånn at lærerne virkelig vil bruke det og få. Hvis noen trenger oppfølging, så skal det også være en liten sånn kort video som sier hva det egentlig en lærer kan gjøre hvis denne type, for eksempel staveproblemer, oppstår. På lengre sikt så er det nok å prøve mer og mer avanserte algoritmer, noe sånn som ChatGPT, den er jo basert på nevrale nettverk og sånn transformer-teknologi, og det har ikke jeg prøvd enda på spilldata. Det er jo på naturlig språk. Men jeg tror at spilldata også kan analyseres på disse mer deep learning approachene som jeg ikke har brukt da. Så det er veldig mye å gjøre med logdata fra spill og se hvilke typer maskinlæring er det som fungerer best. Av hele mitt hjerte så ønsker jeg deg lykke til med den videre forskningen og prosjektet ditt, Njål, og tusen takk for at du var med i episoden. Ja, takk skal du ha, Magnus. Takk for arbeidet med podcasten.